Da er det da. Får jeg dra fram trommer og sånn? Ja, da var det Silje. Hun skal framføre Listen to your heart. Hun har øvd ganske mye, og hun har tenkt en del på å være med på dette. Med seg har hun Marielle på piano. Vær så god, Silje. But you can't find the words.